Og vi skal i dag altså snakke om rusmiddeltesting, og vi mener da analyser i biologisk materiale som utføres for å påvise et eventuelt inntak av rusgivende stoff. Og da tenkte jeg først vi skulle gå litt gjennom disse prosedyrene for rusmiddeltesting som nylig er utgitt av Helsedirektoratet. De heter nå IS-2231 og erstatter de tidligere IS-13 og -14, som omhandlet henholdsvis medisinske og rettslige prøver for rusmiddeltesting. Og disse nye retningslinjene omhandler altså all rusmiddeltesting. Og det er viktig å da være klar over forskjellen på medisinske og rettslige prøver når det gjelder rusmiddeltesting. Da skal vi først gå litt gjennom disse medisinske prøvene. Og det vil altså si at dette brukes som et ledd i behandling og en oppfølging, ofte mellom lege og pasient, men det kan altså ikke gi grunnlag for rettslige sanksjoner. Det brukes da til diagnostikk og kartlegger av rusmiddelmisbruk, differensialdiagnostikk for eksempel, og terapikontroll. Og et positivt svar på en slik test kan godt medføre noe som oppleves som negativ for pasienten, for eksempel permisjonsnekt fra en medisinsk behandlingsinstitusjon, men det kan altså ikke føre til rettslige sanksjoner. Og kravene som stilles for å ta slike medisinske prøver er mye lavere enn kravene som stilles for å ta rettslige prøver. Når det gjelder da den andre siden av dette, så er det altså de rettslige eller de sanksjonære prøvene. Og her har man et mye strengere krav for å minimere sannsynligheten for feil. Dette er da snakk om prøver som alene kan føre til alvorlige sanksjoner eller straff i rettssystemet. Eventuelt da tap av tilbud og rettigheter. Og det gjelder da selvfølgelig alt innenfor rettsvesenet, også kriminalomsorg, yrkesliv som kan føre til tap av arbeid, barnevern som kan føre til tap av omsorg for barn, eller for eksempel dopingsaker. Og disse prøvene må da alltid tas etter rettstoksikologiske prinsipper som er strenge retningslinjer. Det er da viktig at hele prøvesikringskjeden følges helt fra prøvetaking til det endelige resultatet utgis. Og alle ledd i denne prøvesikringskjeden skal da være sikret og dokumentert, og alle som er involvert i dette skal i ettertid kunne redegjøre helt i detalj for hvordan denne prøven ble håndtert. Vi som driver med rusmiddeltesting, vi har tidligere hatt det relativt enkelt, for det har vært ganske greit å holde oversikt over hva folk har i seg. Du har hatt alkohol på den ene siden, og så har du hatt de klassiske rusmidlene, et relativt lite antall på den andre siden. Og nå har vi fått det veldig mye verre, fordi vi har fått dette spøkelset som heter nye rusmidler, og som fremkommer i et veldig mye større antall enn de tradisjonelle rusmidlene. Og det gjøres bitte små endringer i molekylstruktur, både for å omgå lover og regler, og for å lage nye stoffer, som gjør at det er oppi mange hundre nye slike stoffer vi bør ha oversikt over. Og det er vanskelig for analyserepertoar å holde seg oppdatert på dette. Og det er derfor en fare for at analyserepertoaret ikke vil inneholde alle de stoffene som er i omløp. Da skal vi gå litt videre til hvordan man konkret driver rusmiddeltesting. Tradisjonelt så har det jo vært da blod og urin som er de aktuelle mediene for å teste for inntak av rusmidler. Og blod, det er jo det stedet man må undersøke hvis du vil vite om noen er påvirket av noe. Det er blodet som er i kontakt med hjernen,
og som gir deg påvirkning av det aktuelle stoffet. Og vi ser også her at stoffet forsvinner jo mye raskere fra blod. Men hvis det du er interessert i bare er å vite om en person har inntatt et rusmiddel, ikke om man er påvirket av det, men at det bare har skjedd et inntak, så er urin å foretrekke. Her er stoffet oftest i stedet i høyere konsentrasjoner, og det ses i lengre tid. Og det er altså flere aktuelle medier. Vi skal gå litt nærmere inn på alt sammen etter hvert. Men vi har jo da spytt, som har et relativt likt tidsvindu som blod. Svette er ikke utviklet i bruk i Norge enda, men vi har også hår som et langtidsmedium. Negler er heller ikke utviklet for rusmiddeltesting i Norge enda. Så vi skal gå litt inn på disse forskjellige mediene man kan velge. Og som sagt, det klassiske er vel da urin, og det er jo et velegnet medium for å undersøke inntak av rusmidler. Det er jo en relativt lettvint prøvetaking, selv om noen kanskje finner det problematisk, for eksempel i yrkeslivssammenheng. Men et problem med rusmiddeltesting i urin er jo det at du har en risiko for manipulering av urinprøven. Da en fullstendig kontroll på prøven kan være vanskelig. De fleste stoffer har en lengre påvirkningstid enn i blod, men en noe kortere hår, så en moderat påvirkningstid i urin. Og da det man må være klar over med urin, er at det gir ingen informasjon om påvirkning av dette rusmiddelet man påviser. Så har man da blod, som er det man må ta for å vite om personen er påvirket av stoffet. Problemet det er jo at det er en invasiv prøvetaking som krever helsepersonell, og at de fleste stoffer har jo kort påvisningstid i blod, som vi skal komme litt tilbake til. Det kan jo da si noe om grad av påvirkning. Så har vi da spytt, som etter hvert nå har blitt et relativt populært medium. Det er kanskje mange som har vært borte i spytt-testing, og det er jo en veldig enkel prøvetaking, og det er jo grunnen til at det har blitt så populært. Det er ikke så enkelt for laboratoriet, og det er en litt mer krevende analytikk, som gjør det kanskje noe dyrere enn urinprøver. Men i spytt har også de aller fleste stoffer en relativt kort påvisningstid, ikke noe særlig lenger enn den i blod. Det kommer litt an på de kjemiske egenskapene til stoffet, hvor godt eller dårlig de går over i spytt. I tillegg så er fortolkningen noe mindre sikker enn den man har ved testing av urinprøver, fordi det er rett og slett mindre studier som er gjort på forholdet mellom spytt og blod og spytt og urin enn det er ved urintesting. Så har vi da hår, som har blitt et populært alternativ i det siste, og hvor vi nå ved Folkehelseinstituttet har tilbud om håranalyse for medisinske saker, og i løpet av ca. en måneds tid også kommer til å tilby håranalyse for rettslige saker. En åpenbar fordel med hårprøver er jo det at det er en veldig enkel prøvetaking. Skal man huske at foreløpig så er det en viss mengde hår man må ta. Det er ikke snakk om ett hårstrå, men det er jo en behagelig og for de fleste helt grei prøvetaking. Og disse hårprøvene er jo da veldig godt egnet til å si noe om bruk over tid, som jo urin og blod ikke kan i det hele tatt. Hår vokser ca. 1 cm per måned. Og vanligvis så analyserer vi de 2 eller 3 innerste centimeterne med hår, altså at man får en informasjon om gjennomsnittlig bruk av det rusmiddelet du påviser i de siste 2 eller 3 månedene. Disse håranalysene er ofte sånn, i hvert fall hos oss foreløpig, at
de ikke klarer å påvise et helt enkelt inntak av rusmidler, og at det krever litt mer, større grad av bruk for å få en positiv prøve. Og det er også noe usikkerheter rundt fortolkning. For det første, hasj for eksempel går dårlig over i hår. Det kan være litt problematisk. Og det er også noe avhengig av hårlengde og hårkvalitet, hvordan konsentrasjonen i hår blir. Dette sier da ikke noe om grad av påvirkning. Og det kan være et problem at det kan være vanskelig å skille aktiv fra passiv påvirkning. For eksempel folk som har oppholdt seg i rom som røyker hasj. Ja, da, sånn for å oppsummere disse biologiske mediene da, når det gjelder hva man skal bruke for å bedrive rusmiddeltesting, så er det altså blod som må velges dersom du ønsker å vurdere påvirkning hos en person. Urin er gunstig for oppfølging av rusmisbruk og det å vise et inntak av et rusmiddel. Spytt er greit å velge hvis man ønsker en enkel prøvetaking og det ikke er så farlig med den litt korte deteksjonstiden. Mens hår kan brukes for å avdekke misbruk over tid og tilbake i tid. Så da skal vi gå litt over på analysemetoder og hvordan denne rusmiddeltestingen faktisk utføres. For det første så er det viktig å vite at alle analysemetoder har en sensitivitet og en spesifisitet som bestemmes av metodens kvaliteter. Og sensitiviteten, det er da hvor mange falske negative prøver du har. Altså evnen til å faktisk oppdage et stoff som er der. Og det avhenger av hvor høy påvisningsgrense du har for metoden. Så er det altså spesifisitet som er det andre aspektet som er viktig å vite om en analysemetode. Og det er altså evnen til å identifisere det riktige stoffet, altså at du har få falske positive. Og bekreftelsesanalyser bør helst ha en veldig både god sensitivitet og spesifisitet. Såkalte screening-analyser, som vi skal komme tilbake til, de har ofte en relativt god sensitivitet. Altså, det er ikke så stor sjanse for at det ikke blir positiv prøve hvis du har tatt noe. Men det har en dårlig spesifisitet. Altså, det kan godt bli en positiv prøve, selv om du for amfetamin for eksempel, selv om du kanskje bare har tatt noe nesespray eller et stoff som ligner. Så da skal vi først se litt på såkalte screening-analyser. Og det er et veldig viktig prinsipp, særlig da for rettslige prøver, at det gjøres både en screening-analyse og en bekreftelsesanalyse. Jeg kommer ikke til å snakke om dopinganalyser her, men det er kanskje noe mange har hørt om i den forbindelse. Altså, det gjøres først en analyse av A-prøven og så en analyse av B-prøven. Og det er et viktig rettslig prinsipp at det skal gjøres to analyser. Altså screening-analyser, det er altså da den første analysen man gjør, og ofte så er poenget med denne er at den er relativt sensitiv, altså at du klarer å skille de negative prøvene fra de som mulig er positive. Men den er altså ikke nødvendigvis spesifikk for alle stoffer. Og når det gjelder sånne medisinske prøver, så kan du da rapportere analyseresultatet direkte fra en sånn screening-analyse. Det vil altså si at hvis du får en medisinsk prøve hvor du får beskjed om opiater positiv, så er det er jo ganske sannsynlig at det er noe opiater der, men det kan godt være en rest av noe hostesaft du har tatt, og det er ikke engang helt sikkert at det faktisk er de stoffene der.
Mens når det da gjelder rettslige eller sanksjonære prøver, så kan man ikke utgi et sånt screeninganalyse, fordi det rett og slett er for usikkert. Og det er da viktig at det alltid gjøres en bekreftelsesanalyse med en såkalt spesifikk metodikk, som vi skal tilbake til etterpå, ved en positiv screeninganalyse. Når det gjelder disse bekreftelsesanalysene, så er det da for å bekrefte en positiv screeningmetode. Og det er en såkalt spesifikk analysemetode som er spesifikk for hvert enkelt stoff. Og det påviser hvilket stoff som er der, og i hvilken konsentrasjon det er der. Og altså ved sanksjonære prøver, så skal det altså gjøres et nytt uttak med en sånn bekreftelsesmetode. Så da skal vi først se litt på en type screeningprøver, kan man vel kalle det. Det er jo disse hurtigtestene. Det er sånne prøver som kan tas med rundt omkring, og så kanskje også brukes på noen institusjoner, eventuelt før man bestemmer om man skal sende inn prøve. Men disse er altså veldig usikre. Vi skal komme litt tilbake til prinsippet for dem etterpå. Og for sanksjonære rettslige prøver så er det ikke, anbefales absolutt ikke bruk av hurtigtester. Og de kan heller ikke brukes som eneste analysemetode. Da skal vi se litt på prinsippene for screeninganalyser. Og en type screeninganalyser er jo da en såkalt immunologisk metode. Og det går da ut på at du har en binding mellom et antigen, som da er rusmiddelet, og et antistoff, som er i det reagenset du har i laboratoriet. Og antistoffet, altså det reagenset du har i laboratoriet, vil da gjenkjenne deler av dette rusmiddelmolekylet og lage en reaksjon. Og det er ikke alle stoffer som gjør dette. Denne metoden vil ofte oppdage stoffgrupper, men den er altså ikke spesifikk for hvert stoff. Og den kan gi et grovt mål på hva faktisk konsentrasjonen er i prøven, altså den kan være såkalt semi-kvantitativ, fordi du får en sånn fargeutvikling hvor konsentrasjonen er proporsjonal med denne fargeutviklingen. Men analyseresultatet kan ikke brukes dersom du skal bruke det kvantitative svaret i fortolkningen. Disse kan altså brukes til screening og kan være eneste svar på en medisinsk prøve, men må bekreftes for en sanksjonær prøve. De påviser altså stoffgrupper og noen også enkeltstoffer. Det spørs på hvilket reagens du bruker. Og du kan altså ha et sånt prinsipp hvor du har antigen og et antistoff, og du får en binding som resulterer i en fargeforandring som du kan observere. Det er forskjellig hvordan forskjellige stoffer slår ut på slike immunologiske metoder, og for en del benzodiazepiner, forekommer jo i mange former, og disse er vel kanskje de mest kjente benzodiazepinene. Og disse har veldig forskjellig hvor godt utslag de har på en immunologisk metode. Diazepam og oxazepam, veldig god reaksjon. For eksempel alprazolam, noe dårligere. Mens nitrazepam og clonazepam, relativt dårlig. Og sopiklon og solpidem har ingen respons på en sånn immunologisk metode i det hele tatt. Så fordelen med slike immunologiske metoder er altså at den er sensitiv, og du kan gjøre en bred screening. Og det er et relativt raskt svar, men du er altså ikke helt sikker på stoffet.
Du får altså mulighet for noen falske positive. Det er også noen muligheter for falske negative, for eksempel da sopiklon og solpidem, fordi den immunologiske responsen ikke dekker disse, og også for eksempel disse nyere rusmidlene som vi snakket om. Jeg vil også nevne prinsippet for hurtigtester. Det er jo flere forskjellige typer, og det er kanskje noen som har erfaring med bruk av disse. Men dette er da et eksempel. Og du har da, som du ser her, en sånn appliseringsbrønn, og der er det altså farget antistoff. Og hvis du da tilsetter urin som ikke har rusmiddel, altså ikke noe antigen da, så vil det da transporteres til dette avlesningssonen og bindes der og gi en fargeforandring der. Og det betyr da at testen er negativ. Men hvis du da tilsetter urin som har et rusmiddel, og det som da har antigen i seg, så vil det da bindes til antistoffet før det når denne avlesningssonen, og du vil ikke få denne fargeendringen i avlesningssonen. Og det betyr altså at testen er positiv. Og det kan da se slik ut. Du har for eksempel denne testen her. Som ser slik ut, og den er altså da positiv på benzodiazepiner og opiater, hvor man ser at det ikke har blitt noe farget strek. Du kan også se hvordan det blir når du sammenligner det med en bekreftelsesanalyse. Denne prøven til venstre her, den er altså positiv på benzodiazepiner og amfetamin, i hvert fall. Og en kontrollanalyse av den urinen viste altså at den var positiv på amfetamin og benzodiazepiner. Men ikke, som dere ser her, THC og opiater, hvor man kan være litt sånn i tvil. Denne testen til høyre er ut fra hurtigtesten positiv på opiater og benzodiazepiner. Bekreftelsesanalyse av urinen der viste benzodiazepiner, men ingen opiater. Så da skal vi gå litt videre til såkalte bekreftelsesanalyser, og da er jo kromatografiske metoder det som brukes absolutt mest. Det er jo en metode som ble oppdaget i 1943, og det går da ut på, altså prinsippet i utgangspunktet var da å studere en fargeendring som gjorde at det ble kalt kromatografi. Da. Og dette er et vanskelig prinsipp som kan være vanskelig å skjønne, så jeg tror jeg skal prøve å forklare det veldig enkelt. Kromatografi, det går ut på å transportere stoffer gjennom en såkalt kolonne. Og fordi stoffer er forskjellige, akkurat som mennesker er forskjellige, så vil de bevege seg gjennom denne kolonnen, som man da kan sammenligne med en hinderløype, med forskjellig fart. Og noen vil løpe veldig raskt gjennom, og noen vil gå litt tregere, og noen vil bruke veldig lang tid gjennom denne kolonnen. Og så tegner du da opp hvor langt i kolonnen, eller hvor langt i hinderløypa, kommer alle stoffene eller alle personene på en gitt tid. Og så vet du at akkurat amfetamin, det pleier å bruke så lang tid, og akkurat klonazepam pleier å bruke så lang tid. Og da kan du regne med at den toppen du får akkurat på det området er det stoffet. I tillegg så ønsker vi en ekstra sikkerhet, og du gjør da det vi da kaller for massespektrometri, at du faktisk i tillegg veier det stoffet og sjekker at det 100% sikkert er riktig stoff. Så kromatografiske metoder er altså en veldig sikker metode. Det er da fordelen, den er jo både sensitiv og spesifikk, og den kan bekrefte at de positive fra screening faktisk er en sann positiv, og avkrefter eventuelt da falske positive fra en screeningmetode.
Det negative med slike metoder er at du må på forhånd ha bestemt deg for hva du leter etter. Så du kan ikke, og det er jo da noe av grunnen til at det kan være noe problematisk med disse 200 nye rusmidlene vi burde ha sett. At de har vi ikke, vet vi ikke akkurat hvor fort går gjennom kolonna, og vi vet ikke akkurat hva de veier, og derfor så har vi ikke lagt inn at vi ser etter dem, og de kan gå ubemerket gjennom hele metoden. Det er også mer tidkrevende enn immunologiske screeninganalyser, og det er også mer kostbart. Da skal vi gå litt over på fortolkning av rusmiddeltesting, og da særlig fortolkning av urinanalyser. Det viktigste med fortolking, det er å besvare for det første, hva er inntatt? Det høres sikkert enkelt ut, men det er faktisk ikke alltid du vet hva som er inntatt ut fra hva som blir påvist i prøven. I tillegg så ønsker vi å besvare når ble det inntatt, eventuelt i noen sammenhenger, for eksempel i fengselssaker, så ønsker du å si om det var et nytt inntak etter at forrige prøve ble tatt. Og det med hvilket stoff er inntatt, det er jo, kan være litt vanskelig fordi det ofte er metabolitter av forskjellige stoffer som kan lede til det samme påvisningen i urin. Det gjelder jo også særlig nå med alle de nye rusmidlene. Men også for eksempel for diazepam da, eller valium, så vil du da i en urinprøve oftest påvise stoffet 3-hydroksidiazepam, som også kalles temazepam, og som er et rusmiddel eller et benzodiazepin som selges også noe på det illegale markedet. I tillegg så vil du da påvise oftest N-desmetyldiazepam, som også er et benzodiazepin som brukes i behandling i noen andre land. Og du vil også påvise oxazepam, som er virkestoffet i Sobril. Og disse skilles da ut som glukuronider i urin. For opiater så har du litt tilsvarende situasjon. Du har en rekke stoff som fører til påvisning av morfin i prøven. Du har jo særlig heroin. Hvis du har et nylig heroininntak, så vil du også se dette som heter 6-MAM, eller 6-monoacetylmorfin i prøven, som beviser at det er et heroininntak. Men har det gått noe tid siden inntaket, så vil du da kanskje bare påvise morfin. Og da må du gjøre en vurdering av konsentrasjonen, sett i forhold til kreatininkonsentrasjonen som vi kommer tilbake til, for å sannsynliggjøre om dette faktisk kommer fra inntak av heroin eller eventuelt rent morfin, eller om det kommer fra et preparat som for eksempel paragin forte, men også kanskje bare fra hostesaft, i verste fall valmuefrø. Valmuefrø det inneholder jo morfin, naturlig. Det er slik at de fleste valmuefrø som brukes for eksempel i Vasa knekkebrød eller i andre kommersielle produkter, de er oftest vasket slik at det er lite morfin igjen. Og de vil ikke gi opphav til en positiv morfinprøve. Men dersom man kjøper valmuefrø som ikke er vasket, for eksempel da i løsvekt, og bruker i matlaging, så kan det i moderate mengder gi en positiv prøve. Så er det da dette med konsentrasjoner i urin. Og konsentrasjonene i urin, de er oftest høyere enn de i blod, og de er mer ustabile. Vi ser her for eksempel at det er inntatt 10 mg diazepam, altså valium. Og dette er altså konsentrasjonene av henholdsvis N-desmetyldiazepam, oxazepam og 3-hydroksidiazepam i urin. Og denne røde linjen er da påvisningsgrensen for analysemetoden. Så du ser at på 3 dager etter inntak så er alle stoffene under påvisningsgrensen. Mens 4 dager etter inntak så er plutselig 2 av dem over igjen. Og så er de under, og så plutselig på 9 dager etter inntak, så har plutselig det ene stoffet kommet over påvisningsgrensen igjen.
Og dette skyldes noe varierende utskillelse, selvfølgelig, men også det at urinen har forskjellig fortynningsgrad på forskjellige tidspunkter. Den er oftest mer konsentrert på morgenen. Man har kanskje hørt om at det lønner seg å ta morgenurinprøver hvis man ønsker å avdekke rusmiddelbruk. Og den blir tynnere utover dagen og etter væskeinntak. Men dette kan du da korrigere for ved å måle konsentrasjonen av kreatinin i prøven, som sier noe om fortynningsgraden. Og da ser vi her at konsentrasjonene faller mye jevnere når det er korrigert for kreatinin, som det er på dette bildet 2 her. Her er det samme inntak av diazepam og akkurat de samme verdiene, men det er korrigert for kreatinininnhold i prøven, altså for fortynningen av prøven. Og da får du et mye jevnere fall i konsentrasjonen. Vi har også noen forhold, for eksempel som ved metadon, så kan det jo av og til være en mistanke om at noen tilsetter metadon i prøven, for eksempel for å skjule videresalg av metadonen. Og det er da viktig å måle en metabolitt, et omdannelsestoff, av metadon. Og hvis da både metadon og omdannelsestoffet EDDP er påvist, så er man sikker på at det har vært inntatt metadon, og at det har gått gjennom kroppen. Og det er altså det samme med buprenorfin. Det omdannes til norbuprenorfin og glukuronider av både buprenorfin og norbuprenorfin. Og disse skilles ut i urin. Og hvis det er påvist disse glukuronidene, så vet du også at buprenorfin har vært inntatt og har gått gjennom kroppen. Så sånn samla så vil påvisningstider for blod og urin være noe sånt som dette. For alkohol så er det en veldig kort påvisningstid i både blod og urin. Det er vi jo klar over, og rusmiddeltesting for alkohol er derfor ganske vanskelig. Du har et sånt omdannelsesprodukt av alkohol som heter etylglukuronid, som kan påvises lenger i urin. Så dersom man ønsker å sjekke for alkoholinntak med en urinprøve, så er det lurt å be om analyse av dette stoffet. Benzodiazepiner har en relativt lang utskillelsestid i urin, opp til 2-3 uker for diazepam, mens ca. 1 uke for f.eks. flonazepam. Opiater har en relativt kort påvisningstid i urin, mens cannabis har en veldig variabel utskillelsestid i urin, som vi skal komme tilbake til. Amfetamin pleier å ses i urin i opptil rundt en uke. Mens både kokain, ecstasy og f.eks. LSD har en veldig kort påvisningstid i urin. Så da skal vi se litt spesielt på dette med fortolkning av THC eller hasj i urin. Hvis du inntar en enkeltdose med cannabis, så får du en veldig rask stigning av konsentrasjon i blod, eller plasma, da, som denne røde kurven her viser. Mens dette stoffet som vi faktisk måler i urin, som heter THC-syre, det stiger veldig mye langsommere og holder seg over lang tid, også i blod. Konsentrasjonen i urin, her ser du at du får en bitte liten topp med det virkestoffet THC, altså det vi primært ser etter i blod. Og du får en høy topp med dette som heter THC-syre, som det er et omdannelsesprodukt. Og dette omdannelsesproduktet, det vil da skilles ut i varierende grad. Og det skyldes flere forhold. Distribusjonen eller fordelingen av hasj i kroppen når du inntar det, er veldig spesiell. Og hvis du inntar hasj én gang, altså du røyker hasj én gang, så er det blodet det kommer over i utgangspunktet. Og her ser du da på en måte blodet i midten. Og så ser du hvor god kontakt blodet har med de andre relevante organene, som da er hjerne, lever og lunge på den ene siden, og fettvevet på den andre siden. Og det er altså en veldig liten kontakt mellom blodet og fettvevet. Og du ser, hvis du røyker hasj én gang, så fyller du da opp blodet.
Og så skjer det en fordeling til kroppen som gjør at du får litt grann, konsentrasjonen faller i blod, og du får litt grann over mot hjernen selvfølgelig, og bitte litt grann over i fettvevet. Og så skiller du det da ut og kan måle det i en urinprøve i kanskje opp til en uke. Noen dager og opp til en uke. Og det er situasjonen hvis du røyker hasj én gang. Men så røyker du kanskje hasj mange ganger da. Og da fyller du opp lagrene på en helt annen måte. Og du røyker gang på gang og fyller opp i blod gang på gang. Og det vil også komme over i selvfølgelig i hjernen for hver gang, men du vil også fylle opp fettvevet. Og når du da slutter, så ser du da hvordan konsentrasjonen er jo da veldig lav i blod og eventuelt hjerne, men du vil ha en sånn langsom tilbakesig fra dette store reservoaret i fettvevet, som gjør at du kan påvise THC-syre, eller hasj, da, i urinen i lang tid. Og det gjør altså at fortolkningen av THC i urin er veldig forskjellig ut fra om du har røyka masse, eller om du har røyket én gang. Og vi ser her utskillelse av THC-syre i urin. Og disse innerste, som er nærmest y-aksen her, denne grønne og blå, de er etter kronisk inntak på en måte kanskje mest sannsynlig utskillelsen, da. Mens du ser disse enkeltstrekene, svarte og brune og turkise, som kommer utover, det er spesielle saker som tyder på at personer har hatt en veldig langsom utskillelse av hasj. Og dere ser noen har jo da her faktisk påvist THC-syre i urin i opptil 100 dager og mer enn det etter siste inntak. Men da må det altså ha funnet sted veldig store, veldig gjentatte inntak av hasj før dette. Ja, da går vi litt videre og oppsummerer da dette med THC-syreutskillelse i urin. Hvis du har tatt et enkeltinntak av hasj, så er det da forventet en deteksjonstid i urin på opptil en uke, mens sånne moderate inntak ikke daglig, og kanskje opptil to uker. Hvis du røyker hasj hver dag, så er det forventet å finne THC-syre i urinen i ca. en måned. Mens de helt spesielle tilfellene, for det første kanskje noe spesielt med de personene, men også med veldig mange inntak per dag, at man kan forvente en deteksjonstid i urin opp til 3 måneder, og kanskje også enda mer. Så da var vi gjennom fortolkningen, og vi skal da gå litt over på dette med urinmanipulering. Og det er jo veldig varierende fra setting til setting hvor mye man legger i og prøve å hindre manipulering av urin. Altså noen rusmiddeltestinger er jo i et mer tillitsforhold, hvor man ikke ønsker et veldig sånn strengt kontrollregime, mens andre er under forhold som gjør at en fullstendig kontroll er helt nødvendig. Og det kan jo gjelde både i yrkesliv og i fengsler, for eksempel. Når det gjelder urinmanipulering, da, så er det jo noe som fungerer og noe som ikke fungerer. Og det som fungerer veldig bra, det er jo det å time inntaket. Og erfarne brukere kan opparbeide seg litt kunnskap om hvor lenge et inntak av en viss størrelse av et spesielt stoff vil sitte igjen i urinen. Og du vet da kanskje, hvis du har et fast kontroll, en fast tid det skal tas urinprøver, at du kan ta heroin inntil et par dager før denne kontrollen. Men du må ta amfetamin bare inntil en uke før, for eksempel. Og derfor så er det jo veldig mye mer effektivt å ha tilfeldige prøvetidspunkt som personer ikke vet om, dersom du ønsker å hindre dette. Det andre som fungerer veldig bra, det er jo det å fortynne prøven.
Det kan du gjøre enten ved å drikke mye væske. Hvis du drikker over en, eller drikker opp mot en halvliter vann, så er egentlig urinprøven relativt verdiløs. Så personer som klager over at de ikke klarer å tisse når de skal avgi en urinprøve og trenger litt å drikke, kan få et glass. Kanskje en desiliter, kanskje to, men ikke noe mer enn det. Dette kan jo også gjøres, hvis man vil gjøre det litt mer komplisert, med inntak av vanndrivende medikamenter eller andre stoffer med vanndrivende effekt. Og det er også en effekt av å endre pH i urinen. Og for å forklare dette med fortynning, så er det jo såpass enkelt som at hvis du har en veldig konsentrert urin, som du ser til venstre her, altså en konsentrert urin med et lite volum, og du tar et rusmiddel og putter det oppi der, så blir jo konsentrasjonen høyere. Og når du da tar ut en prøve, så er det større sjanse for å få med seg et tilstrekkelig antall rusmiddelmolekyler til at du får en positiv prøve. Men situasjonen til høyre her, der har du en veldig fortynnet urin med et veldig stort volum. Og når du skal fordele det samme antall rusmiddelmolekyler på det store volumet, så er det jo da mye mer sannsynlig at du får ut en prøve som faktisk ikke inneholder nok rusmiddelmolekyler til at prøven blir positiv. Så det er altså en veldig effektiv måte å manipulere urinen på. Og det vil da være snakk om manipulering før prøvetakingen. Når det gjelder manipulering etter prøvetakingen, så er det veldig mye rykter om hva som kan fungere. Og det er veldig mye som selges på internett, for eksempel, som du kan spise og drikke, og som da angivelig skal gjøre at rusmiddeltester lures og blir negative. Og på disse pakkene så står det ofte at du skal ta en pose med dette stoffet, og så skal du drikke en halv liter vann i tillegg. Og det er ikke noe kjente stoffer som du kan innta gjennom kroppen som skal gjøre at en rusmiddelprøve skulle bli negativ. Men det som derimot fungerer etter å ha avgitt en prøve, det er det å få putta noe nedi selve prøveglasset. Og det er ikke sikkert det vil forstyrre prøven, men det kan i hvert fall gjøre det. Og for eksempel såpe kan puttes ned i prøveglasset. Kan for eksempel gjemme såpe under neglene og så slippe det ned i prøveglasset etter prøvetaking. Og da må du eventuelt da be prøvegiver om å bruke hansker hvis du skal hindre det. Og det er også en del andre stoffer som kan slippes ned i prøveglasset etter at prøven er avgitt, og som kan forstyrre analysene. I tillegg så har du også mer mekaniske alternativer, for eksempel The Urinator, som skal da se ut som du avgir prøve på en vanlig måte. Det var jo da det trikset da angivelig Diego Maradona brukte for å lure dopingjegerne da. Så det var da litt om urinmanipulering, og vi skal da gå videre til en konklusjon. Man kan selvfølgelig spørre folk om hva de bruker av rusmidler, og i noen settinger så vil man kanskje da være fornøyd med det svaret. Men det å utføre rusmiddeltesting i et biologisk medium er jo en objektiv måte å kontrollere rusbruk på. Alt dette er regulert i IS 2231, som alle bør huske, fra Helsedirektoratet. Og det er da viktig å skille mellom om formålet med prøven er medisinsk diagnostikk, eller om formålet er sanksjoner. Og da må altså prøvene tas i henhold til enten medisinske retningslinjer, som er mindre krevende, eller de rettslige retningslinjene for sanksjonære prøver, som har strengere krav for å minimere sjansen for feil.
Og ulike analysemetoder har ulike begrensninger, og det er viktig å vite begrensningen da, til henholdsvis screening og bekreftelsesmetoder. Hvorav da bekreftelsesmetoder er sikre, men du vil bare finne det du har definert at du ser etter, og det vil altså være en sjanse for at rusmidler som ikke er kjent i analyserepertoaret, vil gå umerket gjennom kontrollen.